Hei alle sammen, og først og fremst riktig god påske. Jeg håper dere koser dere masse der hjemme med quick lunch og skitur og apelsiner og alt som er. Her i California så er det litt annerledes. Det er nesten 30 grader og sol. Og i dag så skal vi snakke litt om den største begivenheten i California på våren, nemlig Coachella-festivalen. Det er jo veldig mange fra Norge også som tar turen hit til California for å være med på Coachella-festivalen. Og veldig kjendistungt, superfet line-up, billettene blir utsolgt på sekunder. Men noe av det Coachella-festivalen står for nå er rett og slett mote. Og den uka her så fikk jeg lov til å være med på Topshop sin press release av Coachella-festival-kolleksjonen 2017. Og jeg tok selvfølgelig turen innom for å se da, hva kan vi forvente oss av motebildet på Coachella 2017. Og jeg fant noen favoritter. Nå er jeg på vei bort til Topshop. Veldig spent. Gleder meg masse til å se årets Coachella collection. Jeg hører det kommer til å være mye glitter. Masse glitter. Og mye farger. Og fjær. Og det er egentlig alt jeg vet. Og så vet jeg at det er gratis mat og drikke. Så derfor gleder jeg meg ekstra. Det var altså mine favoritter for Coachella 2017. Vi har jo også mange festivaler i Skandinavia i sommer, og en av mine favoritter er selvfølgelig Palmesus. Palmesus er i år fra 30. juni til 1. juli, og jeg lurer på hvilke artister du har lyst til å se på festival i sommer. Så legg igjen en kommentar under her, hvilken artist vil du helst se på festival i sommer? Og så ses vi igjen neste onsdag, for husk at vi har alltid nye videoer her på MTV hver eneste onsdag.